For over 1000 år tilbake kom nordmenn for første gang over havet og satte sine føtter på svart sand. De så innover landskapet med grønne sletter og høye fjell. De bygde seg langhus i norsk stil. Av mangel på treverk brukte de torv til yttervegger og tak. Som bønder og fiskere levde de på denne værharde øya, vel vitende om trusselen fra jordskjelv og vulkaner. Siden den gang har de reist seg til en nasjon med store byer og moderne byggverk. Vi vil gjerne se litt av denne øya, som er så forskjellig fra alt annet som finnes i Europa. Hva var det som var så tiltalende for de første nordmenn, at de ble værende her? Med en leiebil kan vi oppdage øya i vårt eget tempo, og stoppe og se sånn som vi ønsker det. Jorden er revet opp. Lavablokker ligger rundt omkring. Til og med grus ble laget av lava. Hele øya vitner om vulkansk aktivitet. Stedet hvor Island som nasjon er grunnlagt heter Tingvellir. Der driver 2 jordplater fra hverandre. Og en foss stuper ned i kløften, som ble 2 centimeter større for hvert år.
ligger en merkelig lukt i luften. Mineralholdig varmt vann renner i små bekker nedover åssiden. Fra tid til annen blir trykket under overflaten for stor, og kokende vann skyter fram som en fontene. Store områder av Island er dekket av isbreer. På sommeren renner derfor mye smeltevann nedover fjellene og skjærer ut dype daler. Gullfoss er kjent for å by på en flott naturopplevelse. Når lavaen krymper under nedkjøling, dannes det basalt med sekskantede former. Dersom sekskantene kjøles ned ulik på sidene, bøyes basalten i forskjellige retninger og danner flotte naturlige kunstverk, som ved Hjalmarfoss. Bra? Ja. Kanskje vi trener hestene? Og så kanskje gjøre sånn at de kan leve livet sitt? Trene dem til å bli gode? Det tikker inn en tekstmelding på telefonen. Dere befinner dere i nærheten av Hekla, en aktiv vulkan som kan ha utbrudd uten forvarsel. Vær forsiktig. En svart steinformasjon kommer til syne på en slette. Vi stopper for å se på den. Det ligner både på sandstein og på aske, og bærer tydelig preg av å ha blitt formet av mektige vannmasser.
Seljansfoss er et kjent turistmål, men når vi ankommer dit, er parkeringsplassen fullt. Vi velger derfor å ta en tur på oversiden av fossen. Derfra har vi fin utsikt over sletten, og Vestmanna eier en øygruppe ut i havet. Vi overnatter på vårt hotell på sletten ved Selja. Ut på sletten ligger et ensomt fjell, hvor vi håper å få god utsikt fra. Når vi ankommer på toppen, blir vi ikke skuffet. En ny dag med mye bilkjøring ligger foran oss, for å se fosser og isbreer langs sydkysten av Island. Første stopp blir Skogafoss. Neste stopp blir et imponerende kystlandskap, hvor vi får se Islands nasjonalfugl, lundefuglen.
Østligste punkt på turen blir Skaftafell nasjonalpark, med isbreer og Svartifossen som stuper nedover sekskantede basaltsøyler. Vår eldste sønn ønsker å se en noe uvanlig severdighet. Derfor stopper vi på hjemveien og går i regnvær i 3,5 kilometer gjennom et fullstendig øde landskap. Gjennom alle tider har troen på Kristus vært levende på Island. Det vitner alle store og små kirker om. I Strandalkirka henger et maleri om folk i en båt på opprørt hav. I kirka har det sikkert blitt bedt mange bønner til ham som en gang stilte stormen på Genesaretsjøen. Turens råeste opplevelse får vi helt på slutten. En uke før vi kom til Island, våknet en ny vulkan til liv. Dette fascinerende skuespill setter prikken over i-en av den flotte turen vi har hatt på Island.